hva tenker egentlig framtidas bønder om ulv? De har alle odel på hver sin gård. Vi er på Tom videregående skole og landbruksstudier, hvor disse ungdommene går på agronomlinja. De har alle tanker om ulvens plass i norsk fauna. Så lenge han ikke går på områder der det går sau og husdyr i marka som blir tatt av ulven, så er det jo selvfølgelig plass til den. Det blir et problem for de som driver næring med sau og dyr sånn generelt, så synes jeg ikke man skal ha ulv i de områdene. Og dermed er ungdommene helt på linje med hva Senterpartiet mener. Likevel ble regjeringspartiene enige om et forlik, hvor det ble bestemt at ulven skulle få leve øst for Glomma, blant annet i Eidsberg, hvor Magnus Aanstad kommer fra. Hva jeg tenker? Nei, jeg mener det at hvis den ulven går og tar sjau, da ser jeg ikke noe grunn til å ha den her. Da er det bare å få skjøte inn. Disse bildene er fra den gang det var mye ulv i fylket vårt. Nå er det kun én flokk som holder til i grensetraktene ved Halden og Dals Ed. Selv det er for mye for lederen i Senterpartiet, Liv Signe Navarsete. Hun sier at alle norske ulveflokker skal bort, og for det er hun klar for å kjempe. I parken på Tom er elevene enige, og hvis de andre politikerne ikke skjønner det, så må de gjerne komme på besøk. Hvis flere av dem som styrer eller flere av dem som skal bestemme i dette landet hadde kjent mer til situasjonen, fått ulven nærmere på seg, så kanskje hadde de kommet mer til enighet av begge partene, at de hadde sett problemene i saken.